Så jeg vet dere digger meg og Elias når vi er i en duo, og det er kjempeartig å spille med Elias på kanalen. I alle fall, vi bare tar det artig, vi koser oss, og vi bare prøver å finne så mange folk som er noe mulig, og tar dem ut og prøver å komme serien ut av alle fights, rett og slett. Jeg har blitt superglad om hvis dere har skrevet inn mitt brukernavn på Support the Creator og supporter meg. Det er altså det veldig, veldig stor pris på. Det gjør dere så enkelt med å gå på itemshoppen, klikke på Support the Creator, og så skriver dere inn North Window, enkelt og greit. Og har dere klart 1000 tommer opp i denne her, så har jeg blitt utrolig, utrolig glad. Altså, Stormen, jeg vet at vi klarer det her. Ha en fantastisk fin dag, og kos deg utrolig masse med videoen. Let's go, my man. Der er du, my man, right? Oh, yes, my man. I see two other mans. My man. You see two other mans? Yes, not mans, but mans. Are you gonna get smacked in their faces? Ok, jeg bare bailer ned med en gang, for siden jeg har sånn shotgun her. Jeg ser en bro. Oi. Jeg tagget han bra, og han tagget ikke meg. Så det er tid, du må komme nå. Hvor er han da? Jeg er under. Se hva det er da. Jeg prøver. Det er litt vanskelig. For at nå er han her, vet du, nå er han på meg. Kom! Ja, men jeg prøver, men ser du hvor lite liv av han, eller? Jesus Christ, ett opp igjen. Men jeg prøvde å hjelpe deg da, det var ikke så lett. Ja, ja, ja. Du klarte det her på hengende året, Elias. Ja, ja, det gikk helt fint. Jeg trodde du hadde fullt opp her, skjønner jeg. Men du var i fighten, da. Du er veldig flink på å bare gå opp i trynet til folk, du. Du er sånn, du har ingen progressions, det er sånn. Ja, nei, jeg måtte sin der shotgun, og jeg orker ikke også sånn. Ah, traffen for 50. Det orker ikke, jeg bare bang! Og sånn, du. Ja, ok, det er et godt poeng. Det er bare liksom noen ganger så gjør det, og så bare er ikke jeg. Da har ikke jeg kontroll over det, helt klart. Nei, men det skjedde nå at jeg prøvde å komme til deg, men så plutselig så kom han ene mot meg, og så skulle jeg unngå han å gå rundt, og så kom han andre teammateen mot meg. Nei, det er bare long eller videre på det greiene, jeg vet ikke, bare gi oss andre ting vi kan bruke, og gi oss, ta fjern... Pets! Fjern pets! Jeg orker ikke sånn dyrelig, det er ikke Sims! Bruh, chip! Jeg tror det var sinnssykt bra det var å ha heavy før, men det er sånn, du vil eneste du vil ha, det er den nye planen jeg har stedet for. Ja, den er syk, ass. Den nye, den er liksom sånn, den sikker under. Uansett på hvordan måte liksom, så er den sikker under. Oi, johoho! Let's go. Der ja, my man. Man dreper dem. Han har treffet dem litt. Der ja. Sånn, greit det. Men fikk ikke liv. Nei. Ja, det er liv. Der da. Oh my man! Jesus Christ! Prøv å bare komme ned her da. Ja. Let's go! Yes! Sånn gjør man det, vet du. Sånn gjør man. Herlig, og vi fikk masse poeng også. Oi. Nei, oi! Jeg er knappet igjen da. Ja, jeg ser det. Ja, tredje gang jeg reloaden her nå. Han mistet mye HP. Jeg har treffet 86. 86 treffet han for. Dead, bro. Nice, nice, nice. Perfekt. Jesus, nå tuller jeg med inventoryen min der. Men hadde han andre fyren... Ja, bandits, ja. Ååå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 å Ja, slå da, slå inn der. Ja. Bare slå. Alright. Hello, my friend. You wanna know? Me and my friends. Hey. Hello, my friends. Me and my friends. Hello, my friends. Skal vi se. Men det er bare så stille. Bare så stille. Bare så stille. Nei, ok. Hæ? Nei. Ok. Jeg vet ikke. Nei, bare kom, jeg har en launchpad, vi bare bruker den. Der, kom. Det ble noe for dem ødelegge. Ja. Oh, you were really smart, man, der. Oh, yes. Already planned. Den kan vi bare bruke. Jeg skal bare gjøre sånn her. Nei, du bygger. Ja, ja. Ok, ja, ja. Oi, jeg har zonen, ja. Andre veien. Where is people at? It's a drop there though, I kinda want that drop to be honest. Let's wait for the drop and see if someone is around here. Medkit, please. Nah! Tar du den da? Ta sniperen da. Jeg har tre big shields nå. Folk der borte. Skal jeg bare ta en bil? Her kjem. Her kjem. Whee! Prøv å fly over dem.
For jeg har granatpuncher. Eller noen gjør noe sånn. Ja, gjør det. Shit, det er mye loot der. Åh, faen for noen lapper! Ta det som et ja. Åh, nei, faen det. 40. Natt ned. Nydelig. Nice. Mistet toppet der. Det gjorde du. Jeg har tre byggskills. Her smekka jeg så sinnssykt. Jeg bor nå. Ja, bare kom hit. Jeg har bålet her også. Jeg bruker den her. This isn't your wall. Det er en masse bra looter her. Nice. Deilig. Vi har to stykker på toppen på 240. Helt øverst der. Det kan bli jævlig farlig. De lager et eller annet, ser det som. De lager en ny versjon av Paradise Hotel. Paradise. Paradise Heimlok Hotel. Nå skal vi komme oss opp der da, uten å bli nose på. Det er der det kommer til å skje, tror jeg. For bare... Hva skal vi gjøre her da? Jeg har en granatluncher, jeg kan prøve liksom bare prøve å blæse noen skutt opp på toppen. Ja, ok. Se om det fungerer ikke. Hvis du prøver å gjøre det, skal jeg prøve å ta høyden. Ikke skyte nå, ikke skyte på. Ja, de har en fighter fra 165 her. Ja. Men det kan være stumt ass da, å fight, for at... Ja, egentlig så går vi rett opp i helvete her nå, vi skal bare gjøre det. Det er folk på nordvest da, to stykker på nordvest. Oi, ok, vet du hva, da begynner jeg å lure på om vi burde vente. Skal vi hele bare gå opp toppen, toppen nord, bare rundt om en gang. Kjapp, kjapp, kjapp nå. Gjør det. Vi må begynne å bestemme oss, for fuck, det er de folk på der. Let's go, bro! Det gjør jeg, vet du. Nice, bare toppen. Ødelegger han skyten min. Det er han, vet du. Nei! What? Og så treffer ikke jeg! Kom igjen da! Deilig! Oh, shit! Fy flate, deilig ass! Oh my lord! Det er rett skummelt! Jeg glemte helt at jeg hadde den der legendariske long heavy barrelen da. Den skyter jo ikke akkurat one shot da. Kom igjen! Spare... Jeg var ikke imponert over de der byggebomsize da, at jeg skal faktisk bruke den. Jeg tror jeg har den. Hvis du har et bål, så burde du bruke den også. Det har jeg dratt det. Det bør jeg gjøre. Vi må på hit og bruke det her. Vent, det er faen sånn at det er stående her. Det er shit for oss da. Det er bare en person igjen. Det er bare å få healt opp. Oh shit, ja ok. Bare heal opp her, Fredrik. Jeg har heal opp nå allerede. Åja, men ok. Jeg allerede plassen gjort. Jeg trenger bittere for den. Oi, ups. Oi, ja, fuck. Det var egentlig ikke så dumt å gjøre. Planlagt. Da vet du hva siste, da. Men, han hadde jo... Ja, nå er det for sent, da. Det var ikke noen lunsjpann og sånn heller. Nope. Nei, vi må bare gå ned med en gang. Må han bevege seg, eller? Nei, vi må bevege oss. Ja, men tenk, han må ikke gjøre noe, eller? Nei. Ok, gjør det. Heldig der, da. Deg, han. Selvfølgelig gjerne. It's always me. Vent da, jeg prøver nå. Ja, ok, det fungerer ikke. Men natten i hvert fall. What the fuck? Åh, du skulle sett det der. Oh my god, det var det sykeste headshotet. Oh, Lord. Mr. Bill collector, I got problems. My check arrived manana. I'ma pay my debt, I promise.